Einar. Fy søren, så kult. Nå det første formålet ditt nå at du skal klare å spille en vanlig streit firefjerdelsrytme. Firefjerdels. Og det i utgangspunktet så det altså dong, dang, dong, dang. Ja. Og så skal du samtidig da etter hvert få den andre hånda din som ledig til å gå og tråkke ordentlig ned, tråkke hardt ned. Hold nede. Hæ? Hold den nede, ja. Vent da. Hæ? Det kan vise deg, så det. Herregud, så flink du Takk! Nei, da jeg blir helt gær. Fy Så kan du spille det, vet du. Fitta. Det blir ikke noe fint. Nei, det blir ikke noe fint. Det blir ikke noe fint i dag. Og disse de som Lilly har. Hm? De her. Har Lilly? Ja. Lilly Bendriss? Ja, ja. Og så trynet ditt. Jeg blir så glad. Dette her jo ditt instrument. Dette kom. Du ocean drummer, du. Kanskje jeg kan spille den her med Kai Ole? Jeg tar en bilde, og så sender jeg henne. Gjør det. Åh, det så mange muligheter i det livet der som ikke her. Kan du ta et bilde av meg? Du kan jo flytte over til video selv. Nei, for du må på filter. Så jeg blir... Nei, men Jan trenger filter for å sende det. Til Carola, tuller du? Det må absolutt være filter. Er du seriøs? Carola, denne skal vi ha sammen, og jeg skal bruke den når vi synger evighet. Der har vi den. Ja. Munnharpe. Ja, det den klassiske norske munnharpen. Fra vikingtida. Å nei, det blåseblokkfløyte. Den blåser da, det en fløyte. Nei, hva det du gjør? Du må ikke klare å spille på den. Gud. Det ble ikke det samme når du... Nei, det ble ikke... Jeg har aldri hørt noen mislykkes i det instrumentet der. Det har aldri skjedd. Du har for mye. Der var den! Den var morsom. Vi kjøper den da. Ja, Gud, jeg skjønner ikke hvor disse lyder.